Jeg tror det som viktig nå for havbruksleverandørene, eller vi ønsker gjerne å si teknologi- og serviceleverandøren til havbruksnæringen, er jo at de må være mer synlige, komme opp og fram. Det vi har sett over lang tid er at ofte så blir den delen av havbruksnæringen ikke lagt merke til. Det vil være en stor del av det arbeidet som vi nå skal gjøre, det å jobbe sammen med dem for å løfte synligheten. Ja, her er det veldig mange områder som er viktige. Vi ønsker å se på rammebetingelsene for leverandørindustrien. Vi ønsker å se på standardisering av utstyr. Det som er viktig her er jo det at dersom utstyr ikke holder, så vil det kunne sette hele næringen i vanry, og det ønsker vi ikke. Samtidig så ser vi jo på internasjonalisering, messesamarbeid, annen form for markedsføring. Og det er jo viktig å jobbe veldig nært opp mot oppdrettere, mot myndigheter og andre organisasjoner som er viktige da for denne næringen. Jeg er jo næringens mann. Jeg jobber i mange, mange år innenfor for havbruk. Og for meg så det å kunne jobbe fokusert med leverandørindustrien er utrolig viktig. Og vi ser jo på store muligheter ved også at andre bransjer, sånn som fra teknologibedrifter, fra oljen, fra det maritime, også kommer og jobber sammen med de tradisjonelle havbruksleverandørene. Det tror jeg vil være veldig interessant fremover, og det selvfølgelig gjør også mitt arbeid veldig interessant i årene som kommer.